Hjertelig velkommen til Drangedal, folkens. Hjertelig velkommen til Kroken. Jeg står her sammen med selveste Jon André Nesland. Primus motor. Ja, blant en av de. Ja, en av de. De er så beskjeden her i Drangedal. Ja. Nei, det er med mange. Ja, det har dere vært, og det skal vi komme tilbake igjen til. Dere har vært fantastisk flinke til å stelle til stand et sabla godt arrangement. Jeg står med en liten dot på øret her. Jeg er sånn 30 sekunder etter på mitt eget øre, så det kan hende at jeg plutselig gjør rare ting, men det er bare fordi hodet mitt reagerer alt for seg. Til dere der hjemme, vi er ikke NRK, vi har ingen stor mediebuss her nede. Vi er tre glade karer og en haug med frivillige hjelpere som prøver å få denne sendingen på lufta. Så ha litt rande slingringsmål med oss hvis overgangene ikke er helt Grand Prix-kvalitet, eller at det lugger litt, eller i det hele tatt. Vi gjør vårt aller beste, jeg tror vi skal komme veldig godt i mål med det her. Men bruk gjerne denne chatten, den skal jeg prøve å følge med på i løpet av sendingen. Hvis det er et eller annet, eller prøv å hjelpe hverandre. I det beste tipset jeg kan gi, hvis dere opplever at noe skjer, det er å refreshe nettleseren eller appen deres. Det løser ofte et lite problem. Da har vi gjort den lille greia der. Vi står her altså, som sagt, i Drangedal, Kroken. Klokka er 10 på 12. Det som skjer her nå er at i uka som har vært, hva har skjedd nå? Da har det vært 480 deltakere imellom NM-løpet, og alt har gått smertefritt. Ikke, det er skammelig bra. Ja, det har vært veldig bra. Vi er veldig stolte over at det har gått så godt som det har gjort. Ja. Vi har hatt ca. 30 kastemaskiner i sving, og det er lite som skal til før det blir forsinkelser. Men vi har vært på tida hele tida, så det har vært strålende. Det har vært veldig mye blide folk. Vi kom jo ned her for et par dager siden og begynte å filme litt og ta litt tempen. Ja. Folk har koset seg, altså. Ja, jeg håper det. Det har vært varmt og godt, da. Ja. Så det har gått masse farris og vann og brus, for å si sånn. Mye bris. Ja, mye bris. Og rundt oss så har det vært lynnedslag gjennom dagene, og det brenner godt i Drangedal, i Telemark. Det brenner veldig godt. Nå hadde jeg akkurat ordføreren på tråden. Ja. Han skulle jo bort her og hatt et intervju med deg nå rett etterpå. Ja. Men han sitter i et møte for å prøve å få kontroll over situasjonene som har oppstått. Så han kommer litt senere, men vi håper å få han med. Ja, det hadde vært fint. Hvis du sitter der og nå følger med ordfører, hadde kanskje fått en liten break, så er du hjertelig velkommen hit. Vi liker å prate med autoriteter. Du så ut som du var ung og lovende. 34 pluss, var det noe sånt nå? Ja, cirka det. Ja, det er kult. Å snakke med en ordfører som er yngre enn meg, det vil jeg gjerne gjøre. Du, hva er det vi skal gå gjennom her i løpet av denne sendingen? Ja, det må nesten du svare på. Ja, nei, vi skal jo følge banen. Ja. Det vil si vi har ikke kameraer ute i felt, men vi har tenkt å vise dere der hjemme hvordan banen har vært bygd opp. Eller stien, som det heter. Ja, ja, nå må det riktig jargong her. Vi har en del sånn feel good. Vi har laget litt intervjuer med en del forskjellige folk. Damer, yngre, ungdom, og ja, egentlig noen favoritter og litt forskjellige. Dem skal vi snakke med. Vi har vært ute og flytt med drone, så vi skal vise dere litt landskapet, det vakre Drangedal og Kroken da. Ikke minst Kroken. Jeg har blitt stor Kroken-fan, har ikke hatt noe valg egentlig. Så det er veldig bra. Skal vi se, hva annet er det? Jo, det som faktisk nå skjer da, det er jo at det er en løype med 5 poster. Vi skal vise de hvordan de er satt opp etterpå. Men nå klokka 12, så begynner altså de å gå da i samlet tropp fra post nummer 5, 4, 3, 2, og så havner de til slutt her på det som da er post nummer 1, hvor liksom finaleskytinga kommer til å foregå. Og det er, hvor mange var som havna i finalen? 37 stykker. Og så sikkert noen som har kjørt hjem til koner og barn og sånn? Ja, man har ikke fått beskjed om noen enda, men som regel så pleier det å være noe som faller ut. Ja, fantastisk. Jeg tenker, skal vi kanskje til dem som sitter der hjemme ta og vise hvordan stien ser ut? Ja. Skal vi begynne der? Det synes jeg er slutt. Ja. Så hvis produseren har lyst til å sette i gang med det, så gjør han det.
Da er vi på post 1. Og her kommer to utgående duer. Her er vi på post 2. Her kommer det en rabbit og en overflyttet. Post 3. Her kommer det en kryssende dublé fra venstre og høyre. Da vi på post nummer 4, hvor det også to kryssende dublé. Da er vi på post 5, og her kommer det to høye duer. Da vi, ja, det var banen, vel det jeg skal si. Et lite snitt av stien. Jeg må lære meg jargongen her. Stien. Altså, jeg kan fortelle at det liksom, nesten hver eneste millimeter så har gutta i kroken lagt ut bark. De har virkelig laget en fin sti. Det er vann overalt. Det er satt ut sånne 1000-liters dunker. Det er bøtter. Her tar de en forhåndsleger. Det er røykeforbud. Og liksom lagene bare snirkler seg gjennom. Det har vært en fantastisk bra logistikk. Så alt dette har funket smertefritt. Over til deg som sitter der hjemme. Vi skal gjerne inkludere deg i denne lille sendinga. Og en måte vi kan gjøre det på, det er selvfølgelig å ha en liten giveaway. Og det har vi tenkt å gjøre. Og det vi gjør det veldig enkelt på. Jeg skal vise selve gaven etterpå, men det er alt det vi ønsker at dere gjør, det er at dere er med og deler denne sendinga. Det er en knapp der nede i appen, eller på Facebook, eller på nettsida som du ser denne på, eller om det på NJFF, den går mange steder. Del gjerne videoen, og spre den med dine venner og nære og kjære, fordi vi ønsker å gjøre mer av dette her i fremtiden. Vi ønsker å liksom være med og løfte denne skytesporten opp i 2018-modell, og da er vi nødt til å bruke disse sosiale mediene og interaksjonene på best mulig måte. Så det kan du være med å spre dette på, og takken vær at vi kommer til å dele ut en gave til blant alle dere som har gjort det i løpet av sendingen. Så det setter vi veldig pris på. Når det er sagt, så tenker jeg vi tar et lite intervju med en av, hva skal vi si, to av favorittene er de faktisk. Fordi de er ikke bare, de var ikke bare en, de er født i nesten samme sekund. Så Christian, når du er klar, så setter vi i gang. Da står jeg her sammen med Frank og Morten. To glade gutter fra Skien. Ja, det er vi. Og nå har jeg vært her siden mandag nå da, når jeg kom på tirsdagen. Ja. Så nå er han skal på stien i dag, og jeg skal på trappen i morgen. Jeg har hørt noen rykter om at dere har drevet på med haglerskytting i ganske mange år. Ja, det har vi. Vi begynte vel når vi var 8-10 år. Så det har blitt noen år nå. Ja, nei, du kan si vi er rundt på alt som er av stevne, vet du. Ja. Nå er det vel selvfølgelig hjemmebane omtrent det her da, det er jo bare en time unna, så det blir bra. Hvordan har Drangedal tatt dere imot så langt? De har tatt oss veldig bra imot, det er et kjempebra arrangement. Det funker liksom? Ja, det har ikke vært så bra på mange år, så det er vi veldig fornøyde med.
Fett. De har planlagt det skikkelig godt i god tid før. Ja. For du kan si de siste årene som har vært nå, så har det bare blitt ingen som har tatt det. Så er det plutselig noen som har tatt det, og så bare har det blitt sånn halvhjertet. Ja. Her er det skikkelig opplegg. Det er klart, det hjelper jo på for dere som er deltakere da, ikke sant? Og at premissen og logistikken funker. Presterer dere bedre da, føler du? Ja, vi gjør jo det. Alt blir mye bedre, så da går skytingen bedre også. Ja. Men har skytingen gått greit da? Ikke helt. Ikke. Men det er mye skyting igjen. Ja. Hvordan har det gått egentlig, fortell deg. Nå er det fredag, det er fredag morgen. Hva er status for deg? Nei, nå skal jeg, det gikk dårlig på trappen, så nå skal jeg prøve meg på stien i dag. Ja. Så da håper vi det går bra der. Da er vi spente på den. Ja. Dere har jo gjort det bra før også. Dere har jo noen meritter her. Hva var det du vant igjen her for et par år siden? Jeg er norgesmester i Norgestrapp i fjor, og så har jeg mange medaljer fra Jegertrappen fra før. Jeg har tatt dem. 4 sølv og noen bronse fra Jegertrappen fra før. Så det har blitt noen skudd opp gjennom sesongen, eller opp gjennom tida? Ja, det har jeg. Mange. Hva er det som er så fascinerende med hagleskyting? Altså, du kan si sånn som med Jegertrappen da, så er det jo veldig konsentrasjonssport. Ja. Så du må jo gå inn i skallen på deg selv og kjøre på de rette brikkene, hvis ikke, så det tror du ut med en gang. Så det er jo litt moro da. Så er jo, vi er jo konkurrenter på høyt nivå, så vi tåler jo ikke at han vinner eller jeg vinner. Er det, er ikke noen søskenkjærlighet når du er her ute? Det finnes ikke overhovedet. Ja, for du liker han egentlig ikke. Jeg skal bort på lørdag nå, så skal jeg legge han i grus for noe han, det er parak ned. Altså når liksom hagla lades, så er det, da er ikke familienavnet så viktig lenger. Nei, da er det lagt for hat, da er det vekk. Da er det ramme alvor, ferdig med det. Har du en god historie om noe tullete han broren din har klart å dritte seg ut på opp gjennom året, eller? Det er vel sikkert ganske mye. Ja, jeg har NM i Kristiansand. Ja, Kristiansand. Der kjøpte noen hvite flotte skudd så han skulle skyte veldig godt med. Ja. Nå gikk han ut på bomma de 4 første på trappen. Da dreit han seg godt ut. Fornøyd med den, eller? Jeg hadde ikke regnet på å få den midt i trunnen nå, men det er greit. Den jeg har hørt, alle vet om den, så det er ikke så farlig. Men er han ufeilbarlig, eller har han noe svin på skogen også? Ja, jeg kan ta en fra vi var guttunger da. Den må jeg nesten ta, for da skulle han ha med seg dama, da hadde han fått en dama, skulle han ta med henne på stevnen, og så kunne vi virkelig vise henne det bodde inn. Ja, hun kom der flott og fint, satt på benken, vet du, og ut på første plate, bom. Så bomma de 5 første, bytte av plate og begynte med bom på neste. Så da var hjernen skadet på den. Så den jeg var godt imellom, den jeg hadde hørt. Men du, jeg har skjønt at du har et avkom som også er glad i å skyte. Ja, det har jeg. Jeg har en datter på 17 år, og hun er veldig god til å skyte. Nei, det må jo være ekstra gøy for deg som brenner for dette her, og klarer å lure et nært familiemedlem til å bli like hekta. Ja, det er veldig moro. Hun tok bronsje på NM nå, i nordisk NM, for noen helg siden. Fantastisk. Jeg skjønte at hun ikke kunne være her i dag. Ja. Hun var litt opptatt. Skal vi sende en liten hilsen for kanskje å sitte og se på sendingen? Ja, hilse da. Hun er på Besso på Langvid og jobber der. De driver det hele sommeren, så jeg håper du ser meg. Det er veldig bra, gutter. Men da ønsker vi dere lykke til både i Sannidal og videre her på stien. Og stalltips, hvem tror dere vinner? Ja, har vi en som var nede i leiren i går, en som heter Yngve Kvartveit, han er 75, og så er det Andreas Stausland. De er jo steingode, så... Men jeg skal prøve å klatre meg inn i ryggen på de. Ja, for du ligger jo godt an du også. Ja, jeg har ikke skytt igjen da, men... Jeg vet jeg kan, så... Var det deg det, kanskje? Litt. Det går litt i siden for meg, jo. Nei, han er ute. Han er ferdig. Han er ferdig. Ja, da. Ja. Fantastisk. Du, lykke til, gutter. Jo, takk. Og med det så fortsetter vi sendingen her fra Kroken og NM Leirdursti 2018. Det er jo varmt, det er godt, det er brandfarlig, men det er jævlig artig. Jeg hører nå at det begynner å smelle bak meg, det vil si nå at de første pulja, eller første laget, er i gang på post 5. Og dette går jo bare fortløpende oppover her nå, de bruker en liten halvtime på det, så skal vi da filme siste posten her. Litt tilbake igjen til denne lille titterkonkurransen vår. Vi har fått litt goodiebag.
Vi har fått en goodiebag ifra Brovold Shooting. Selveste Brovold, han vel OL-medaljør, jeg tror det var sølv i OL i Beijing i, var det 2008? Han ikke fælt her, kameramann. Du enig, Trond? Jeg tror jeg enig. Ja. Det får rette oss hvis det noe gærent, men Brovold Shooting har vært en av leverandørene her nede på kroken og hatt en liten stand, og vi fikk godt å snæse og telle oss litt utstyr som vi har lyst til å gi bort til dere. Her har vi en caps som vi skal gi bort. Vi har en skyteveske av en litt mindre størrelse, og så har vi en skyteveske av litt større størrelse. Castellani, god kvalitet altså. Dette jo det superbe folk og superbe kvalitet, ikke noe å si på det. I tillegg til det så har vi en T-skjorte som ikke ferdig produsert enda, og det fordi den skal signeres av finalistene. Så det blir en helt, helt unik liten premie som en av dere der hjemme kommer til å vinne. Og alt det dere trenger å gjøre, altså, det i løpet av sendingen her å være med å spre sendingen på å trykke denne dele-knappen, eller komme med litt kommentarer og være med å skape litt liv. Hvis dere har noen spørsmål underveis under sendingen som jeg kan ta med Jon André Nesland, så må dere gjerne ta dem i chatten, så skal jeg prøve å scrolle igjennom og se om vi får besvart det sånn gjennom sendingen. Når først skytinga kommer hit, så blir vi jo fokuserende på hver enkelt skytter, og da kommer det også scoreboard her nede. Rett under skytteren, så dette jo 2018, vet du, så her har vi blitt teknisk fremadstormende, sånn at du veldig lett der hjemme skal kunne se. Dette går jo selvfølgelig også på leirdu.net, vi har et godt samarbeid med Sindre der, og vi har ordnet noen flotte, fine ting, så dette tror jeg det går veien altså. Jeg veldig spent. Jeg lurer på om vi skal ta og vise et litt, en liten musikkvideo, skal vi gjøre det, tenker jeg, som viser litt av hva vi har opplevd som å være flue på veggen her. Så her kommer den. Da vi nok en gang tilbake fra post 1, stamplass. Det her det kommer til å myldre, det her det kommer til å smelle ordentlig godt om kun kort tid. Jeg hører skuddene nærmer seg, det vil si laget er kommet nå til post 4. Alt dette går også an å følge med direkte på leirdu.net hvis du åpner et nytt nettlesevindu. Men det kommer også full resultatservice her.
Jeg tenkte vi skal hoppe over til, vi har jo truffet så masse jæskla hyggelige folk. Så når vi nå sitter her i ventebua og venter på neste lag ut, så kan vi jo høre hva disse hyggelige menneskene sier som vi traff her forleden. Da har jeg akkurat kidnappet Monica Halvorsen her. Det var det jeg gjorde også. Ja, det var det du gjorde. Mitt, ut av post 1 kom du, og du er i gang med det jeg skjønte var din første leirdustid nå i år. Ja, det er det. Jeg har ikke trenet ingenting på det, så det var bare å hive seg med. Du bare dukker opp? Dukker opp. Nei, det er fordi Kroken har arrangert det, ja. Og jeg bor like i nærheten, og da er det greit å bare støtte opp under, og så får det gå som det går. Ja, ja. Men nå gikk det veldig bra. På gjorde du det? Ja, da. Hva er veldig bra? Hva er du fornøyd med? Jeg fikk 8 av 10, ja. Og jeg har et mål om å klare 10 gjennom hele stien, totalt. Ja, så du må ta 2 til? Så jeg må klare 2 til. Hva er sjansene der? Jeg håper de er litt gode. Men vi får se, vi får se. Ja. Ja, får du, hva er det som har fått deg til å starte med hagleskyting, Olga? Det var jakt. Ja. Ja, så du kom fra den siden? Jeg kom fra den siden, ja. Jeg har drivet med jakt og fiske og friluftsliv lenge, ja. Men jeg har egentlig aldri drivet med den fugljaktbiten, mest storvilt. Så hadde jeg et par veninner som drev med fugljakt, og da ville jeg prøve litt hagleskyting, og så ble jeg bitt egentlig av den basilen. Så det ble egentlig mer hagleskyting-konkurranse enn det har blitt fugljakt. Ja. Så, men sånn er det. Ja. Ja. Hvor mange år har du drevet på? Jeg begynte vel med konkurranse i 13, var det? Ja, 5 år. Ja, 5 år, ja. Og skal holde på 50 til? Jeg håper det. Ja. Ja, satser på det. Og kanskje jeg blir litt bedre på leirdustid. Vi får se da. Vi må trene litt. Vi må trene litt. Du må dukke opp før det er NM, vet du. Ja, jeg burde egentlig det. Men det er litt så gøy å ta ting på spark også. Nei, og da forventer jeg ikke så mye heller. Dette er jo en mannsdominert sport. Skal jeg komme med et jævlig dumt spørsmål? Ja. Hva kan vi gjøre for å oppfordre flere jenter og kvinner til å ta en del av det her da? Nei, det er jo kjempegøy. Jeg hadde blant annet med meg en veninne i går, som har prøvd å skyte 2 ganger nå. Ja. Og hun har blitt helt bitt av basilen, og da hun fikk være med på et stevne som det her, og se liksom det der samholdet vi har, og liksom alle kjenner alle, alle glad i hverandre, alle vet at den andre skal skyte godt da, uavhengig om du er mann eller dame. Og hun ble kjempeivrig og ville prøve å være med til neste år. Fantastisk. Så vi får håpe at det blir flere jenter med etter hvert. For dette er jo ufarlig. Det er ufarlig. Helt ufarlig. Og jentene kan skyte like godt som guttene, om ikke bedre. Oppfordring til deg som sitter der hjemme, altså, og til deg som sitter og ser finalen nå. Ta tak i en venn, veninne, join en klubb, gå på skytebanen, prøv. Og hvis du ikke har noen å dra sammen med, ring Monica. Ring meg. Skal jeg dra deg med? Fantastisk. Jeg har lykke til videre. Tusen takk. Takk skal du ha. Og med det så fortsetter vi finalen her ifra Smellvaker i Kroken. Jo! Sånn ser stua vår ut. Ja, kjempestue. Ja, har du sett studio, eller? Vi har brukt måneder på å designe og bygge dette her, Jon André. Det har vært et slit. Det var et slit. Men vi har fått tak i sånne da, så vi ser jo jævlig proff ut. Ja, det er helt utrolig dette her. Ok, skal du høre. Her kan vi, skal vi liksom sitte da, underveis. Vi har en liten skjerm her som viser resultatene og det som skjer. Her kommer liksom disse skytterne inn, og det er jo folk ganske langt i stien allerede, skjønte jeg? Ja, nå er førstemann, kan vi snart skimte han i løpet av det greia. Han er på vei oppover og skyter fjerdeposten og skal da inn på siste posten nå snart. Terje Gravklev fra Siljan. Ja, men der kan du se. Det betyr at vi har litt innhold som er ut. Jeg vil gjerne bare vise denne videoen om disse banene en gang til. Mm. For det har kommet en del tittere som ikke har sett den, har kommet på litt som for sent. Så jeg lurer på om vi bare kjører den her. Da er vi på post 1, og her kommer det 2 utgående duer. Her er vi på post 2, her kommer det en rabbit og en overflyttet. Thank you.
på post 3. Her kommer det en kryssende dublé fra venstre og høyre. Da vi på post nummer 4, hvor det også er to kryssende dublé. Da vi på post 5, og her kommer det to høye dubler. Vi er på, ja. Sånn, vi er på. Ja, vi er på, ja. Altså, det er for lite fløffere. Nei, det er ikke det jeg skal si. Det er for lite assistenter, er det vi skal ha mer av. Men sånn er det. Vet du hva? Sånn er det. Dette er jo kjempegøy. Ja, er det ikke det? Herregud. Det er gørmor også. Også så mange grønne prikker. Lurer på om vi skal klare å få sett på den, Kristian. Masse god skyting i dag. Her er man jo i gang. Nesland, er han i slekt med deg, eller? Jo, det er bror min. Så jeg skal prøve å ikke være for partisk. Ja, det er veldig bra, veldig bra. Nei, men her ser vi jo altså lagene går igjennom og skyter på, og til høyre her så får du jo da, det er der liksom hovedresultatlista kommer til å ligge. Ja, det gjør den. Så vi skal klippe innom denne her sånn i tide og utide, rett og slett. Ja, men det er bra. Jeg lurer på om vi skal ta og hoppe over til et intervjuobjekt til, for vi har jo truffet så mange mennesker, og nå kommer vi til å få dårlig tid, fordi de skyter så bra og så fort. Så jeg lurer på om vi bare hopper over til neste mann. Her står vi godt klistret sammen på kroken. Ja. Kenneth og jeg. Jeg er kjempeglad, liksom. Du kom jo inn her som et fyrverkeri. Fortell, hva føler du nå, Kenneth? Jeg har fått dårlig gjort å stille det spørsmålet. Jeg er nettopp ferdig med løypa, altså. Jeg er litt skuffet. Ja, det er lov å si. Men kvelden er ikke ødelagt, men jeg er litt skuffet. Kvelden er ikke ødelagt. Er dagen ødelagt? Hva havner du på? 47. Hvor gikk det gærent? Jeg begynner med å fylle post 1. Så bommer jeg en på post 2. Dommeren sier, og jeg sier det også, at det støver veldig den dua, så jeg er litt høy på den. Så det er hagel på den, men det detter dessverre ikke av noe skal. Ja. Så det føles jo sånn, liksom, litt uflyt. Så mister jeg en på post 3. Da gjør jeg en feilbedømming. Da er det jo et tre midt i skuddfeltet. Så må du velge om du skal skyte foran eller etter. Så tenkte jeg skulle safe og skyte bak første dublen. Bommer da så klart første dua. Og treffer nummer 2, og setter på seg det 8 midt i, for da velger jeg å skyte foran i stedet. Ja. Og så bommer jeg på post 4, og der vet jeg egentlig ikke hvor jeg bommer den. Jeg trodde jeg hadde den, men du var vel ikke helt. Litt pokker. Det får jeg ikke gjort noe med. Hva var den, i dine øyne, den mest utfordrende av disse 5 postene? Post 4, ja. Tror jeg var det. For den ene dua, den som jeg bommet på, den var nok litt småtrykker. Mange av de andre kan du skyte mest midt på. Ja. Så tror jeg var det vanskelig. Kanskje post 3, hvis du ikke er vant med litt sånn sving. Men, du som da skal skyte 50 i morgen. Mm. Eller du som da skal skyte 50 nå etterpå. Ja, ja, ja. Hvem tror du kommer til å hevde seg i finalen der? Så klart de på 50 eller 49. Ja. En av de kommer til å vinne, det er jeg helt sikker på. Det setter du penger på? Ja, det kan jeg sette penger på. Tom som leder på 50, han har gjort dette så mange ganger. Jeg har fortalt kjempefavoritt nå, det er det ingen tvil om. Ja. Men de på 49, de kan fort skyte 50 dem også, så Tom har ikke noe å gå på. Så, men det blir en av de som vinner. Du har jo i mange år vært i toppen av det du driver med, og det krever store mengder konsentrasjon. Mm. Hva er det som skjer når de kommer inn på standplassen, som Tom da er i morgen, kommer inn ved 50? Hva skjer oppe i hodet hans? Det er klart det kan begynne å koke etter hvert. Jeg tror ikke det gjør det i starten av finalen, men Tom går jo da til slutt, som har 50. Så han ser jo hva de andre skyter, og hvis han ser de andre skyter fullt og fullt og fullt, og han vet han hele tiden må skyte fullt for å hele tiden ha den ene drømmen ledelse, så klart det koker på slutten. Det er ikke noe tvil om det. Så, men som sagt, han er erfaren og har vært igjennom det mange ganger, så jeg er sikker på at han kommer til å kontrollere det helt fint.
Så, men du skal bite fra deg i morgen da? Ja, så klart. Så klart. Jeg skal skyte 50 med det, så blir det 97. Så får de skyte det de vil de andre. Må de jobbe dem også? Ja, helt klart. Ja, ja. Det, du er jo full av jetlag og haglebaner overalt. Du kommer nettopp fra Tyskland. Ja. Fortell kort, hva har du drivet med der nede? Det var Blaser som inviterte importørene fra litt over 20 land. Det var 17 land som stilte, tremannslag. Norge ble et sånn mixland med Island. Ja. Vi var to nordmenn og en islending, ja, og vi ble nummer to. Det var gøy. Ja, men ikke sant? Ser du? Ja. Fra, du var helt i kjelleren nå, det var nesten selvmord her, så jeg. Ikke, nei, så gære, men det føltes sånn med samme. Men jeg vant lerudelen der nede da. Det var en dame hagle, en dame røfle, og jeg vant hagledelen. Kenneth, du er en vinner, det er det jeg alltid har sagt. Hele verden har ikke hatt trua på deg, men jeg... Det er godt noen har det. Jeg føler alltid jeg har stått der. Nei, men Kenneth, fra spøk til alvor, det er utrolig morsomt at du også tar deg tid til dette her. Du er jo en busy mann. Hva som gjør at du har lyst til å komme hit i Drangedal en busy sommerkveld? Nei, det er jo miljø. Alle de hyggelige menneskene. Jeg har vært med på dette i hele livet, og det skulle skjedd mye rart hvis jeg ikke skulle komme hit, altså. Ja. Og gutta, jeg kunne gjøre en kjempejobb, og det var en utrolig fin sti, det må jeg få lov til å si. Kjempesti. Så kjempegøy. Fantastisk. Jeg har ikke sett noe annet enn smil siden jeg kom her i går, så det er glad folk, altså. Ja, det er det. Jeg kom klokka 11:30 i natt, så jeg har ikke sett noe annet enn smil jævlig, og da var det flere i godt humør da. det røller vi merke til også. Ja. Det er veldig bra. Nei, men det er gøy at selv om det er skogbranner i hele Telemark, her på kroken, det er her det skjer. Vi fortsetter livesendingen. Lykke til i finalen, Kenneth. Tusen hjertelig. Og til deg der hjemme, stay tuned og spre gleden. Så ser vi Christian gjør seg klar for skiskyting. Han har som sagt 38 av de 40 første, og ligger an til 95 poeng. Og vi da med det går inn i ledelsen. Han får nå et uvisning, og gjør seg klar for sin serie. Treff, treff. Treff, treff. Sent, men godt. Treff, treff. Treff, treff. Siste ble en treff, bom. Og gi meg Christian en applaus. 9 poeng, 94 treff på totalt. Neste mann inn på plata er Petter Martinsen fra Romedal og Valset. Født i 1972, har tidligere deltatt på landslaget i nordisk jaktskyting. En liten oppdatering, som dere har skjønt, dere som sitter og ser denne sendingen her, så fikk vi et nettbrudd, og innen vi fikk koblet oss på igjen, så hadde livesendingen på den andre timet ut, så vi måtte starte ny sending. Det er selvfølgelig jævla uheldig, men desto viktigere at dere bare nå sprer denne videoen her nede med å trykke på den deleknappen der nede, sånn at alle dem som har sett på dette har mistet, får sett det. Så vi beklager det tekniske problemet, men vi er på'n igjen og snur oss rundt, og dette blir knall. Takk skal dere ha. Da gjør han seg klar for å se på to duer. De er for øvrig like slik som de skjøyte i innledens runde. På denne posten her så hadde da Petter 9 treff i innledens.
starter med treff. Gjør seg klar for ny dublé. Det blir treff. Og treff. Petter var litt uheldig på fjerde runda, som vi ser. Han hadde 10 på de 3 første, og 6 på fjerde runda. Der får han en bom på den neste siste dublen. Og treff på siste. Nei, det er jo surer deg. Det var nest siste. Nei, det var siste. Nå surer du i hvert fall. Nå surer jeg veldig. Da var Petter i mellom sin runde. Med 9 treff. 92 totalt. Ja, veldig bra. Da er det ingen i kø da. Nei, da må vi vente på neste mann. Men da har jo vi et intervju vi kan få vist. Jeg tenker vi kanskje fortsetter med det. Om produsent Christian er klar for, ikke Kenneth sitt, men det neste der igjen, så tar vi og venter på neste lag inn. Du skjønner, ryktene kommer før haglesvermen er landet. Ja. Det var moro. Hva føler du nå? Sliten. Du kunne ha ventet litt. Svett i banen. Har du badet? Nesten. Det var moro. Ja, det var moro. Selv om jeg kunne ha tatt siste her da. Men. For du står der, du har 49 av 49. Ja. Og så skjer? Nei, jeg er ganske rolig, men jeg merker jeg fortet meg litt med å knekke børsa opp igjen for å få det over. Så jeg løfter nok huet på siste og glir over. Du tenkte den er bare safer inn, og så... Nei. Jeg skulle bare løfte hodet litt for å se den gå 1000 meter. Ja. Det er dumt. Han gikk inn i hjelden. Ja. Men det var moro. Jeg er strålende fornøyd med 49. Ja. Det holder jo til finale, hvertfall. Det gjør det. Det er ganske sikkert. Ja, det er helt sikkert. Så da, hva skal du gjøre nå i kveld da, for å liksom... Samme oppskrift. Og det er? Det er øl. Ja. En som er ærlig, i hvert fall. Ja. Ja, men det er lov å ha det gøy, er det ikke det? Ja, må nøte det. Men det blir litt mindre da. Ja. For du har lyst til å prestere på finalen. Ja, selvfølgelig. De kan jeg jo her. Ja, visst er det det. Og de sitter jo hjemme og ser på deg, vet du. Og egentlig hele Norge følger med på deg. Nei, ikke bare meg. Det tror jeg ikke. Men kjenner du ikke presset? Nei. Ikke enda? Ikke nå. Nei, det går nok bra. Hvem tar du som forhåndsfavoritt for finalen? Tom Nallum. Garantert. Sånn er det. Ja, må legge press på den, vet du. Ja. Ja, men det er jo kun få strakser til vi får se hvordan fasiten blir. Og til deg der hjemme, stay tuned, spre gleden. Og har du ikke delt videoen enda, trykk på den flotte deleknappen, så får enda flere gleden av å se hva er det som skjer her. Hvem er det som kommer til å stikke av gårde med den jævste tittelen Norgesmester i leirehus i 2018? Har du sett så mye fantastiske folk vi har treffet? Ja, det er helt utrolig. Jeg trodde ikke det var så mye hyggelige folk i Trangedal-traktene. Her er det bare koselige folk. Ja, det er det. Ja, visst er det det. Ja, det er veldig. Vet du, jeg føler meg litt sånn Kjell Christian Rike. Det må jo være deg da. Ja. Og så er jeg hans dumme makker. Jeg vet ikke hvem det skulle vært med, men... Nei. Kanskje meg det da. Jeg tror på deg. Spill deg selv, du. Spill deg selv, det er det jeg er best på. Ja. Veldig bra at dere klarer å tune tilbake igjen. Det er kanskje det mest uheldige som kan skje, er å få at sendingen må deles opp i nytt, og ikke bare kunne fortsette på samme streamen. Men sånn er Facebook tydeligvis bygd opp, så beklager det, folkens. Men vi ser ut til å ha fått med oss veldig mange over her, så det er knallbra. Og skal vi se, nå er altså det ene laget etter det andre på vei inn her, vet ikke, nå kommer de her, se her. Hvis du tuner den veien her, så kommer det noen galante folk. Hvem har vi her? Nå kommer Jon Salve Håkdal og skal skyte sin siste post. Han representerer Stokke JFF.
De har i år to deltagere med i årets NM-finale. Og Jon, han ligger an til 93 poeng. Ja. Det, til dere som sitter der hjemme, så, og kanskje er innom sendingen litt rande, hele sendingen kommer også til å bli lagt ut i en egen, et eget opptak. Vi gjør et lokalt opptak her som også vil være uten dette bruddet da, selvfølgelig. Så kan dere nyte dette i all sin prakt. Fordi vi vet jo faktisk ikke hvor lenge dette her kommer til å vare. Det er det eneste vi vet. Det er det eneste vi vet. Men de skal jo, altså, hvor mange skudd er det de skal skyte da i finalen? De skyter 10 skudd hver, 2 ganger 5 skudd. 5 ja, skudd, 10 per post. Per post. Så det er 50 poeng som skal deles ut. 50 poeng på denne finalrunda. Ja. Og hvis vi ser på denne oversikten, oversikten nå, så... Så har vi faktisk, vi må dra den der litt til høyre, sier jeg. Ja, ja, det ordner vi. Jon er i alle fall godt inne. Han er godt i gang på sin siste post. Og det er ham dagens første 10 poenger. Jon Salve Håkdal, født i 1962 fra Stokke. Gratulerer. Han går då upp på 93 poäng och lägger sig in då på en delt andra plats förlöpig. Nästa man på lista, det är Geir Lyngvær ifrån Gjemnes. 47 och 60. For de som lurer, så ligger Gjemnes JDFF i Kristiansund kommune. Og det er da en by i Møre og Romsdal. Foreningen har ca. 109 medlemmer. Her kommer det... Her kommer de på rar rekke. Her kommer det enda flere. Steiket, da. Har alle disse driver og surrer rundt i skogen? Jeg driver og surrer rundt i skogen. De er nok temmelig varme i både topplokk og... Hva er det som skjer med en skytter som kommer inn her? La oss si han hadde 48. Ja. Så kommer han inn her nå og har skutt i 40 der ute. Da vil jeg tro det dunker godt innenfor øreklokkene. Jeg har prøvd å stå til noen finaler selv, så jeg vet at det pumper godt inn i huet. Ja. Og beina for de som skjelver. Ja. Så står ikke de stort i ro. Så det er om å gjøre å takle det presset. Ja, for det, en ting er jo det skytetekniske. Mm. Det kan du øve på. Det kan du øve på. Det er ganske lett. Jeg ser om han starter med treff bom. Det er ganske lett i den psykiske beten, det må du nok ha trent mange år på for å greie å få til. Her ser man fått treff igjen. Det er for øvrig Geir Lyngværs første finaleplass i karrieren. Men skulle tro at han hadde skyttet mange finaler. Han har tross alt bare en bom til nå i hele runda. Ligger han til 49 totalt. Det ser om det kommer knus. Her kommer det knus, ja. Nå er det ny dublé.
Der er det treff, treff. Går han ei runde igjen. En dublé. Og det blir treff, treff. Og det blir da ni. Da kan vi gratulere Geir Lyngvær med 49 treff i dagens NM-finale, og går da inn med 94 poeng. Beklager, 96 poeng. Lappen hang litt etter. Neste mann inn, det Anders Johansson fra Bærum Jeger og Fisk. Han, hvor mye poeng hadde han med seg inn i finalen? Hadde vi lista på det? Ja, Anders han hadde 47 poeng inn i finalen. Ja. Og han har skytet på seg... Anders han har skytet på seg 35 i denne runda, så han ligger da an til 92 treff. Når du kommer opp på siste standplass der, hva, er det rett på skyting? Nå ser du han står her liksom og gestikulerer litt og måler opp. Ja. Ja. Har man noe tid på det, eller hva er lov og ikke lov når man driver sånn? Nei, de er veldig runde på tida. Du har egentlig uforskammet god tid til å gjøre deg klare. Det er egentlig ikke noen sånn klare retningslinjer på det. Nei. Du skal ikke være til hinder. Nei, så du setter deg ikke ned og spiser en baguette, liksom? Du tar ikke en baguette, for å si det sånn. Anders, han begynner med treff-treff. Kan forresten opplyse om at han skulle ha deltatt i en NM-finale i 2014. Men da var han uttatt til fysikk-olympiaden, faktisk. Så da deltok han der i stand for å skyte NM-finalen i 2014. Han er født i 95. Er meget god skytter og stor talent. Dere fikk han begge to, og det ble treff-treff. Han har vært litt uheldig i innledningen, som sagt. Han har mistet fem duer. Ja. Så det blir nok ikke noe NM-guld denne gangen heller, men han har mange sjanser igjen. Treff-treff. Oi, tar de sent og fint. Ja. Treff, treff, men han tar de. Han tok en. Ja, da har han en dublé igjen. Det har han ikke, han har skytet fullt da. Det går litt unna i svingene her. Da kan vi gratulere Anders med 10 poeng og 92 totalt. Etter Anders så er det Martin Palmgren ifra Siljan JDHF. Jeg kan ta og minne på dere som sitter Martin, der hjemme. Martin, han har 36 poeng til nå. At det er en konkurranse på gang, hvor du kan vinne litt ulike stash. Vi har en caps, vi har to skytevesker, og vi har en signert finale T-skjorte. Det gjør at vi har litt goodies å gi bort, og alt det du trenger å gjøre... Det er å spre denne videoen sånn at vi får nådd ut til flest mulig mennesker, både nå og dem som ser det i opptak senere. Så det er knall. Det er en deleknapp nede i appen eller på den nettsiden du er på. Noen ser dette på hukt.no, noen ser det på Facebook og noen ser det på NJFF. Spre gleden, folkens. Martin, han er gør godt i gang. Han har de tre første dublene, hvis jeg henger med i hodet mitt nå. Jeg har ikke den live-skjermen som de kan ha på dikkanskjerm, men det drar han på seg av en bom. Dommerne dømmer bom. Han har en dublé igjen. Kan få ni. Det fikk han. Da gratulerer vi Martin med 9 på siste posten. 45 i dag,
og 92 totalt. Han er da andre mann ut som representerer Siljan. Så ser vi det at Kent Nilsen, han deltar ikke. Neste mann ut nå er Torbjørn Esland ifra Kroken. Han har til nå 38 poeng. Han er født 7.7.77. Det er den eneste jeg har datum på, for som sagt så er det broren min så litt grann man greier å ha kontroll på. Og han treffer, treff. Treff. Hva tror du om brorsan da? Ja, jeg har jo hatt trua på han egentlig da. Han har... Vær ærlig nå. Jeg har trua på Torbjørn. Han har trenet til dette her nå. Det har vært en mål for han i flere år. Han er en god skytter, har vært med på en Norgesmest på lag flere ganger. Ja. Har ingen individuelle gull som brødrene sine, så han har nok sett seg veldig på det i år. Men det får han nok ikke. Men en hederlig plassering, det får han. Han skyter bra her. Som man ser, han treffer, og han skyter fullt i finalen og ender på 95 poeng. Da skaut Torbjørn 10 på sistposten, 95 totalt, og går da inn på en annen plass så langt i Norgesmesterskapet. Neste mann som venter inn på standplass nå, det er Håkon Bøhmer. Fra Andebu. Dette her blir for øvrig Håkons første NM-finale. Han representerer Andebu JFF. Åja, da er det en liten pause her. Ja, vi sitter og venter her. Men du, vet du hva? Det kommer han der da. Det kommer noen der, men vi har vel et intervju vi kan ta, kan vi ikke det, Kristian? Jeg tror vi har jo pratet med så mange hyggelige folk. Ja, kjør på. Så vi dundrer på når Kristian er klar. Så... Da har jeg fått huka tak i en junior, for vi må jo ikke glemme det at det er jo en fremtidig generasjon med skyttere her, og mange av dem er svindyktige. Alle av dem er gode, noen er ekstra gode, og en av dem er jo Nikolai. Hallo, Nikolai. Hallo. Du har jo vært i ilden både på stien og på press og i det hele tatt, men før vi går inn på det, hvordan er det å være med på NM? Det er ganske kjekt da. Ja, du er glad i det? Ja, jeg liker å konkurrere litt også, vet du. Du har lært opp gjennom oppveksten, for du har jo en far som har vært ivrig skytter i mange år, ikke sant? Ja, det er han. Fortell litt, hvordan er det liksom du er 15 år nå, men du har jo skytet i mange år. Fortell litt om det. Det er sånn at jeg begynte jo med skyting fordi jeg likte det, og så var det jo pappa, og så begynte jeg å skyte masse, og så trente, så kom jeg hit til slutt. Enkelt, er det? Ja. I fjor gjorde du det jo ordentlig godt på lærerhusstien, gjorde du ikke det? Ja, det husker jeg egentlig ikke helt. Jeg har skutt så masse nå. Ja. Og det var litt stang ut på stien, men så tok du det. Det er jo sånne konkurranser på siden her, det er sånne såkalte pressskyting. Ja. Og en av dem så gjorde du rent bord nå, skjønte jeg? Ja, jeg slo de med rent bord, 25. På, var det kompakt? Eller hva slags press var det det var? Det var kompakt press. Ja, det kan du se. Hæ? Så, vet du hva? Om du, uansett hvor gammel du er, spiller ingen rolle. Der har Nikolai vinnit noe, så da må vi bare avslutte. Du, det er jo dette det dreier seg om. Det er jo ikke oss. Det er i hvert fall ikke meg. Det er han. Det er juniora. Han har altså da banka tønder og sammen. Det som kan krype og gå av andre gode skyttere på denne pressen. Så jeg må jo bare si at jeg er mektig imponert over både publikum, arrangører og arrangement.
Han var beste junior. Nå har vi selv gått en egen runde her. Jeg og Trond har representert og gjort vårt beste. Jeg kan vel ikke se bortifra at det er siste gangen jeg deltar i en hagleskytterkonkurranse. Men Trond, du havna jo faktisk på en anstendig plass også, du. Ja, jeg gjorde det. Det var vist hemmelig. Åja, er det hemmelig? Ja, unna. Men ja, det er gøy. 36 poeng. Takk, takk. Til å være første gang. Fylte første. Og så bommet to på andre, og så gikk det til helvete. Er det ikke det de sier, de som kan det? Det gikk til helvete. Det gikk til helvete. Dårlig oppladning. Men du, vi har det gøy alt i hvert fall. Det må ikke glemme. Da er vi tilbake igjen. Ja, det var morsomt å treffe med han Nikolai i går, altså. Ja, det var Håkon Bømmer, det var serie. Da gratulerer med Håkon Bømmer med 10 treff i finalen. 92 poeng totalt. Neste mann på min liste er da Endre Korsberg. Endre, født i 75. Representerer Rennebu JFF. Ja. Han gjør seg klar. Han gjør seg klar. Det er en mental liten sak å gå på det podiet der. Ja, som du ser så endrer han. Han hadde en litt uheld, tror jeg, på post 3 med 4 treff. Så han kan få 87 maks. Ja. Men han får jo en svele da, for han det. Han får en svele for det, vet du. Han får deltatt på en finale, ja. Og han begynner med treff. Men den eneste måten å bli bedre i finaler er å delta i finaler. Det er akkurat det som er. Så sånn er det. Han har vært... han skal jo skyte i morgen i trappfinalen. Oi, i Sandberg. Var det et bom? Der fikk han en bom, ja. Det gjorde han. Nå gjør han så klar for en ny dublé. Ja, for treff. Der kom begge. En annen som traff på det å delta i en finale, det var jo en liten shoutout her, som jeg må ta til Jørgen Engen. Oi, nå kommer det kraftig vind her. Der fikk han en bom til. Der fikk han en bom til, ja. Da var han oppe i to bom. Jørgen Engen var altså i en WC-finale i Tøsken, nei, tror jeg det var, i USA i går. Så skal vi se, der var Endre ferie. Da fikk Endre gikk da imellom med 8 treff og hamna opp på 85 totalt. Og det betyr jo også at det er jo fullt mulig. Lista er da å ta steget ut internasjonalt hvis man er sulten nok. Og det, da skal du også ha vinnerskalle, for det krever trening, altså. Jørgen treffer han oppe på Løvenskjoldbanen fra tid til annen, og han skyter jo tusenvis av skudd i uka på denne skitbanen. 20 år gammel. Er vanvittig bra. Så, yes. Nei, men neste mann, det var, hvor er vi nå? Du, nå er med kommen OP. Yngve? Ja, han lå på 26. plass. Ja. Inn i finalen. Og han startet med treff. Den ene var litt lav. Den var veldig lav, men han rakk inn. Og Yngve kan som sagt få 92, og gi han inn på en delt femteplass. Og to treff til. Ja, fikk han to treff til. Han, altså Yngve, han representerte Tønsberg. Og ungen GBFF, de ble stiftet i 1919 og var ca. 500 medlemmer. Det var nye to treff. Han skyter godt. Ja, han skyter veldig godt. Jeg føler at jeg er kvalifisert til å se det. Ja, si du sånn. Begynner å hjelpe deg nå. Hvordan gikk det med deg i går først? Får vi greie på det senere i dag, kanskje? Nei, jeg tror vi skal ta det litt senere, men det jeg kan si var, for en som ikke er konkurransemenneske, så var det en jævla artig opplevelse. Ja, kameramannen fikk jo premie i klasse C. Ja, han gjorde det. Ja. Så, det er jo helt topp.
Kameramannen er jo da Trond, ja vi må gi litt kredd her, Trond Vanvik. Da fikk han, da gratulerer med Yngve Kleppang med 10 treff på siste posten og 92 totalt. Da neste mann Harald Haugom ifra Sannidal. Det de som er arrangør av årets NM jegertrapp, der finalen går av stavelen i morgen. Harald hadde 47 inn i finalen. Det var kameramann Trond Anders Vanvik altså. Jeg har vært med og filmet masse for hukt og mye på jaktbiten i siste tida. Og så har vi jo selvfølgelig unge lovende Christian Leran, som sitter som produsent nå. Tatt seg tid fra sin voksne, sterkt populære rappkarriere for å komme hit i senter av Telemark og skape god TV til de tusen hjem. Harald, ja. Ja, nei, jeg kan bare prate, jeg vet det, så du må ta du må bare gripe ordet. Harald, han begynner i hvert fall med treffer her. Han har bort blant annet på, han er norgesmester i lag for Sannidal, og har også deltatt på landslaget i nordisk jaktskyting. Han er allsidig skytter og en meget god jeger. Og som vi ser så er han også en veldig god leidustiskytter. Han deltar jo faktisk i sin første finale i leirusti. Men det skulle ikke tro at det var den første så godt som han skyter i dag. Det går rett ned dette her. Det går rett ned. Han har ikke tenkt å bomme, tror jeg. Det var treff, og det var seri. Så gratulerer med Harald Haugom ifra Sannidal med 92 poeng og 10 på siste posten. Neste mann Hans Christian Jordan fra Sokna JFF. Han ikke kommet, nei. Da det Marius Sørensen. Han heller ikke kommet. Kenneth Aspstrand. Ja. Da venter vi på Kenneth Aspstrand, da. Kenneth Aspstrand, ja, fra Armark. Han den deltakeren med flest finaler. 13 i tallet. Vi hadde et intervju med Kenneth, som ble sendt midt under denne sendingsbruddet, så det mulig vi skal få sett og gjort det senere, men vi får jo si, røpe såpass da, at han var jo ikke helt fornøyd. Han hadde, var det 47 han gikk inn der med? Han gikk inn med 47, ja. Det gjorde han. Og han mente at han ble lurt av et par sånne, du måtte ha knallhard kinnkontakt, og så var det overflyvere på post 3. Det dro han en bom i første runde. Det var en bom, han. Overflyvere ser man skjøyt over. Ja, han hadde jo skjøyt veldig godt, han skjøyt veldig godt innledde han selv da. Han hadde 39 på de første 40. Men fortsetter nå å treffe. Det går unna. Kenneth er jo en trikkskytter. Han er jo vant til helst å ha en 5-6 dur i lufta. Han ble forresten norgesmester i leirlust i 2005 og kongepokalvinner i figurjakt i 1992. Og som sagt, han har flest finaleplasser. Han treffer her, altså. Og han treffer. Han hadde den ene slengeren, da. Han sa han skulle skyte 50. Ja, da fikk Kenneth 9 poeng i finalen og 95 totalt, og går da inn på en delt andreplass med Torbjørn Nesland. Ja. Tror jeg må spandere en svele på Kenneth etterpå, jeg. Du får ta en svele til Kenneth. Hans Christian Jordan nestemann ifra Sokna i Jegerfisk. Han hadde jo 47 inn i finalen. Han er for øvrig tok NM-sølvet i fjor i leirlustien. Så han har jo bevist det tidligere at han er en god skytter. Han starter med treff.
treff. Og jeg synes jeg han skjøt dem høyere enn en del av dem vi har sett. Han tok de tidlig, ja. Ventet ikke til de var på vei ned. Han har dessverre mistet litt duer i starten i dag. Han slapp 4 duer på post 2, og det er for dyrt i en finale. Dessverre, han kan nå få 91 totalt. Men han er jo i flyten her. Ja, absolutt. 6 på rappen nå. 6 på rappen. Jeg fikk vinden litt av taket, så ble trykt ned, men han tok den, Hans Christian. Ligger an til 10 treff på denne runda. Som vi ser nå, treff og treff. Der. Da gratulerer med Hans Christian Jordan med 10 treff på siste posten, 91 totalt. Det er altså... Er neste mann ut, det er Marius Sørensen fra Tvedestrand, født 91. Det var 37 stykker som skulle ut i finalen i denne runden her. Det var vel litt mer enn forventet? Ja, det var egentlig mange flere enn forventet, men tar imot de som kommer. Det må jo skyte både fort og godt, så det, tiden nei, så har jo ingenting å si på. Nei da. Han ble for øvrig nylig norgesmester i figurjakt av året. Representerer Tvedestrand. Han begynner med treff. Skal vi se, Marius Sørensen, han har 4 vekk på de 41. Kan få 93 poeng. Og ha treff på de første dunene sine. Han fortsetter å treffe. Marius er en veldig god skytter. Kanskje klar igjen. Treff. Og treff. Det var full pedal det. Da var det serie på Marius Sørensen. 10 poeng og 93 totalt. Så kommer nesten navnebroren hans. Ja, Marius Sørengen er neste mann fra Ski og DFF. Født i 74. Har 47 inn. Nei, det har byttet om. Da er det dagens eldste mann i feltet, Oddvar Tidemansen. Som viser det at det aldri er ingen hindring for å være en god skytter. Hvor gammel er han? 192? Han er 72 år. Ja. Det er steik imponerende. Ja, det er godt gjort. Det går fort, og du må ha auger som du kan se med. Absolutt. Og ser du han står og visualiserer duene og tenker gjennom henne han skal... Hvor mange slipp kan du spørre om å få? Du spør bare om én? Du spør bare om fint om én. Ja. Men så kan du hvis du... Du kan spørre om én til hvis du er snill gutt. Ja. Hvis du ikke ser den. Men nå gjør han seg klar. Oi. Det er bomman. Det er bomman på første dublen. Oddvar, han... Som vi kan se så hadde han 35 poeng inn i... Før i siste posten her nå, og ligger an til 92, men han har nå en bom. Nå diskuterer de i dommerkorpset. Hva er det du tror de prekker om her? Nå prater de om at det støva veldig av den bomen han om, så de er nok litt i tvil om de så et skal, eller om det var bom eller treff. Jeg fikk ikke helt med meg, og de konkluderte med. Det får vi se på skjermen etter hvert. Treff, ja. Ja.
Jeg kan forresten si det at Oddvar Tinvansen, han har flere medaljer i veteranklassa. Og han er fast invitar på det norske landslaget i jaktskyting. Der mistet han IT. Så må jeg bare notere meg at Marius Hørengen og Per Christian Skinne deltar ikke i finalen. Det får Oddvar treff. Ja, han gjør seg klar igjen. Veldig fokusert. Ja, veldig fokusert. Som du ser så fikk han treff på første dublen sin. De ble endret. De gjorde en dommerøvelse, da ble det sett et skål. Han får nå treff igjen. Kan få 91 poeng. Hvis han fyller denne posten. Ja, men det var bra. Da mistet han en bare. Han mistet. Nei, du, Oddvar, havna på 91 totalt. Meget imponerende. Gratulerer. Etter Oddvar, så er det Jon Kristoffer Skare. Fortsatt på 97 poengene. Han representerer Solihøgda JFF. Han kan ende på 91 treff hvis han skyter fullt på siste posten. Han gjør seg nå klar for skyting. Hvis mine papirer stemmer. Ja, det håper jeg de gjør. Så er det 19 skytter igjen nå, minus 2. Det blir 17. Ja, det er minus 1, tror jeg. Det var bare 1 på... Var det bare 1? Ja, Per Kristian Skinne. Ja. De andre er bort imellom. Så da er det 18 da, skal vi si 18 da? Ja, 18. Vi skal bli ene som 18. Treff. 18 skytter igjen altså, ja, av 37. Av 37. Så, og det er jo nå det begynner å tighte seg til her. Nå går vi snart opp på 48 trefferene. Nå har vi 3 stykker igjen på 47, og så kommer vi på de på 48, og da begynner vi å lukte på medaljekandidater. Ja. Du, Georg Lundby skriver i chat der at det er på tide med videodømming. Smiley. Ja, det har vi skjønt. Men det er vel helt sikkert et diskusjonstema, det? Ja, i alle fall i dag som det blir filmet, så er det jo det. Men klart, nå bruker jeg med flashstur, så dere kan jo flashen ryke, og da er det jo treff. Så det hjelper jo på. Ja. Jeg har ikke sett noen hagleskytere legge seg ned og vri seg i smerte. Nei, jeg får ikke håpende ser i dag heller, for å si det sånn. Det ville kanskje vært ordentlig brutalt. Det er jo noe dritt ut. Ja. Det var treff. Jeg tror han... Der var det seri. Det er veldig bra. Hvis det er noen av dere der hjemme som... Han er Jon Kristoffer Skare på 91 treff. Neste er... Hvis det er noen av dere der hjemme som har en god historie å komme med, eller en opplevelse, gjerne om noen av de som kommer etter hvert her, så må dere gjerne dele den i chatten, så skal vi plukke tak i dem. Så, eller om dere har noen spørsmål som Jon André kan svare på her. Selv kan jeg så vidt opp ned på haglegevær. Jeg skjøt 26 poeng i går på min første leirdusti noensinne. Det vil si at jeg traff mer enn jeg bomma. Men jeg kan fortsatt altså ingen verdens ting, men jeg synes det er utrolig morsomt, det må jeg si. Men del gjerne noen historier, det er alltid spennende. Da har vi neste mann ut her. Hvem er dette, Jon André? Du, det er Erik Nordby fra Karmøy. Og han har fått beskjed om at det startet opp for 2 år siden. Kun skytte i 2 år, og er nå blitt en habil stiskytter. Han er etter mine papirer... Så deltar han for første gang i en NM-finale. Han har startet med 10-10-7-7, altså 34 på de 41. Og ligger da an til 91 poeng. Ja. Hva tror du vinneren går ut med i dag? Du, jeg tror de har enten 99 eller 100. Ja, vi er der. Jeg tror 100. Ja. Men det er trefast. Ja.
Det skal skytes. Men det er jo imponerende å starte å skyte for to år siden og være i NM-finale da. Absolutt, absolutt. Det er meget bra. Han har mange år igjen da. Som skytter. Han er født i 86, så han er et år gammel enn meg, så jeg håper i hvert fall jeg har noen år igjen, så da har han det også. Og det treffes. Jeg har ikke sett at han har bommet eller nei. Nei, det ser ikke sånn ut. Så det ble fullt hus, 10 poeng, 91 totalt. Ja, han smilte brett i det skjegget der. Gratulerer. Da er neste kar ut, det er Bjarte Linga ifra Samnanger. Bjarte, han er født i 71, hadde 47 inn i finalen. Har 36 til nå, ligger han til 93. Bjarte er jo først og fremst en trappskytter. Han har gull i nordisk trapp fra 2003 til 2004. Så det er ganske imponerende det han gjør her nå. Det er jo hans første NM-finale i Leirhustid. Men det ble treffbom på første dublen. Jeg tror faktisk han skaut på et skal der på andre skuddet. Jeg tror han gjorde en miss. Der kom det en bom. Og der kom det en ny bom. Det var to vekk. Da er han ned på... Kan få 91 treff. Nye duer i lufta. Og det ble treff. Han er jo en habil skytter, Bjarte. Og prøv på, og det blir treff igjen. Har nå en duble igjen etter beregningene mine. Du har mye papirer, Jon André. Du, jeg har veldig mye papirer, for jeg prøver liksom også å holde kontroll på hvem de kommer ifra og sånt, dere da. Ja. Jeg synes du gjør en strålende jobb. Ja, ikke sant. Du pleier jo å kaste litt ut i dette ja, her. Ja, absolutt. Da gratulerer med Bjarte Linga med 8 treff på siste posten og 91 totalt. Etter Bjarte så er det Freddy Jensen. Det er siste mann på 47. Når Freddy har skytet så blir det en liten pause. Da fyller vi maskinen. Freddy, han representerer Bærum Jeger- og Fiskeforening. 1056 medlemmer, og de ble startet 1935. Freddy Jensen, han er Norgesmester fra tidligere. Det var i 2009. Og han begynner med treff. Freddy, han har mistet 3 duer tidligere. Og har da 37 poeng før siste posten. Han kan få 94 totalt og legge seg da inn på en delt fjerdeplass. Treffer igjen. Han gjør seg klart for sin tredje duble. Du inn i lufta. Og det er treff. Du i lufta. Treff. Så går han inn på sin... Roper opp snart en ny due. Kommer det fint. Og treff. Og seri. Og 10 poeng. Freddy Jensen, 10 treff på siste posten, 94 totalt. Da blir det en lite pause, så skal vi fylle opp maskinene. Vi i sendingen tar ikke pause, så bare stay tuned. Vi sender et lite intervju og litt annet snadder i mellomtiden, så stay tuned. Sendingen presenteres av Drangedal Sparebank, Drangedal kommune, Rønning Maskinsalg,
og Telemark fylkeskommune. Da, mine damer og herrer, har jeg fått sugd tak i det som alle arrangementer trenger, og det er en god leder. Jon Are? Ja, hei. Nå har du stelt i stand noen greier her nede på kroket. Nå har vi stelt i stand. Men heldig med været da. Ja. Og så har vi jo, jeg som leder har ikke, vi har en leder av arrangementkomiteen. Ja. Jon André Nesland. Han er jo et unikum. Han er en grei mann å ha med seg nå. Han er en veldig grei mann å ha med seg nå. Han har stålkontroll på alt. Ja. Absolutt alt. Og jeg skjønner det blir vanskelig å stå og nevne navn, for at dette er et arrangement som aldri hadde kommet på lufta, hadde det ikke vært for mange, mange hundre og kanskje tusen dugnadstiber av mange folk. Vi er ekstremt heldige i bygda her. Det er en dugnadsånd som er det samme skistøkket. Alle stiller opp, og det er ikke bare her i fiskeforeningen. Det er idrettslaget som driver campen, har parkering. De har skyttepub, de har vist livekamper under fotball. Hele veien så er alle stiller opp, og ja, så det er bare moro, rett og slett. Ja, det er kult. Og det er den følelsen vi har fått også. Vi har pratet med ganske mange mennesker i løpet av et par dager her nå. Ja. Det er mye brede smil, altså. Dere skal få for det. Ja, jeg tror alle tilbakemeldingene vi har fått ifra skyttere og sånt nå, så folk er fornøyd. De får lov å, de kan gå og skyte. Vi har masse pressbane her. De kan gå og skyte så mye de orker hele tiden, og folk er fornøyd med løypa. Så det er gode resultater, så det kom til å klemme ordentlig til i huet på de guttene som går inn på den plata der borte. Om kun kort tid. Ja. Og på slutten i morgen, så det gleder vi oss til. Flate. Nei, men det er gøy, og det er jo for deg som du sier, det er litt av en oppgave å ta på seg et NM. Det er masse folk. Mange besøkende tror du har hatt innom her? Nei, vanskelig å si. Vi havna jo på rett i underkant av 500 skyttere, og alle har jo med seg noen. Ja. Så det er fort vekk et par tusen mennesker i hvert fall, som er innom og kjøper god mat i kaféen og bruker masse penger på pressene, så det er kjempegøy. Det er, moro å kjenne det at du får igjen for alle de timene som er blitt lagt ned. Et par tusen mennesker, det er mye folk for en liten bygd som Drangedal, eller ikke bygd, men Kroken. Ja, det er mye, mye mennesker. Det er, det er flere mennesker enn det er bøker på biblioteket. Ja, det er i bygda så er vi en 500 godt og vel husstander. Så ja, det blir mye folk, og vi håper jo på. Det genererer jo til alt, ikke sant? Vi har jo avtale med nærbutikken med innkjøp til kiosk og alt sånt nå. Og som nevnt tidligere, idrettslaget har jo camp og parkering, så de også får jo sin del av kaka. Og det er utrolig godt å kunne ha det samarbeidet med, og den dugnadsånden de også har da. Så er det helt prima. Dette kulminerer jo i en finale som begynner nå straks. Ja. Da skal du kåre sin vinner. Har du en personlig favoritt? Jeg tror nok både Morten Åkre fra arrangørklubben og Tom Nalum fra Brunlandnes, de blir nok seige å slå, ja. Og så har du Kenneth Lilletegård fra Tvedestrand som ligger og vaker i sivet der, så nei, det er spenn på kvinnesida og juniorsida. Er det noen navn du kommer på i farta? Nei, jeg har ikke sett på skytingene ifra i dag, men Jon Ole Norskog skuffa vel litt på 46. Fjorårsvinneren, vi hadde vel trodd kanskje at han skulle være helt der oppe. Vi har en god skytter ifra Vestlandet, Nikolai Gynnesdal. Nei, det blir jevnt i toppen uansett. Det blir jevnt i toppen. Ja. Det er, jeg tror vi har klart å lage en løype som den beste vinner kongepokalen.
Det er fantastisk. Og med det, mine damer og herrer, så begynner vi å nærme oss rett og slett at første person kommer inn her nå på standplass. Etter å ha gått løypa motsatt vei. Straks setter vi i gang. Stay tuned. Da er vi tilbake igjen fra påfyllinga, og i mellomtida her så har Oskar Næss skytt i fullt hus. Han har skutt fullt hus, det gjorde han. Men han har ikke gjort det til nå i hele dag, så han havna på 92 totalt på en delt 9. plass. Ja, det var ikke meningen å ikke vise den, men vi måtte på en måte gjøre ferdig intervjuet med sjefen for kroken. Ja, han fortjente klart. Det, synes vi. Han har talegaven, han. Ja. Absolutt. Nå er det Simen Torgersen ifra Tvedestrand som skyter. Heia Tvedestrand. Heia Tvedestrand. Han er vinner av Bretta Norgescup i Leirhusti i 2017, så han kan virkelig svinge børsa. Han har 36 poeng av de 40 første, og han driver og treffer og treffer. Han ser han har fått en bom på første dublen. Han kan nå få 93 totalt. Men støvet det ligger rundt den, så han er godt inne nå. Treff, det ble det serie. Da ble det serie, og 9 av 10. Da var Marius ferdig med sin serie. Det ble 9 treff og 93 poeng totalt. Gjerne minne dere seere som er der hjemme på at vi har en sånn seerekonkurranse. Vi har fra Brovold Shooting så har vi en caps og to skytebagger. Vi har også en t-skjorte som vi skal prøve å få signert ifra alle finalistene. Det håper vi på. Så alt dere trenger å gjøre altså, det er å dele denne sendingen med venner og kjente, sånn at vi får flest mulig til å være med og spre gleden. Han gjør seg klar. Magne gjør seg klar. Magne er som sagt en veldig god skytter. Han har to norgesmestertitler fra tidligere. Han representerer Brunlandes JDFF og... Det står Norges beste sportingskyter, står det her. Ja, han er meget, meget god. Det står jo svart på hvitt her. Ja, det står svart på hvitt. Ja. Nå fikk han treff. Ja, han er veldig god. Brunnes har også fire skytter i denne finalen. Det er en veldig god klubb. Han ligger i Vestfold fylke. Det ble det en knus, og det blir en ny dublé. De er ikke større enn at de har 231 medlemmer, men de har veldig mange gode skytter. Det tror jeg faktisk han fikk en bom. Det gjorde Magne. Magne kunne fått 94 før den bommen. Nå er han ned og kan få 93 totalt. Den siste der gikk sent. Ja. Han fikk en bom, ja. Sent, men godt. Han hadde 36 inn før den posten her. Kan nå få 45 i dag. 93 totalt. Han treffer. Nå skal vi se. Det var treff. Og det var serie på Magne Gusland. 9 treff. 93 totalt. Legger seg inn da blant et knippe med skytter her. Rundt sjetteplassen. Neste skytter etter Magne, det er Stig Ivan Barka fra Jern. Det ser ut som han har tatt på seg gullvesten allerede. Han har tatt på seg gullvesten, kanskje han feirer det på forskudd. Ja. Gule øreklokker også. Ja, det er hans første stifinale. Han har ikke deltatt i finalen først, sånn som mange andre. Ja, men da er det lov å feire. Det er lov å feire. Han kjenner det nok litt under klokkene han er, kanskje. Han kan i alle fall få 90 totalt hvis han fyller her nå. Oi, oi, oi. Høyt og fort. Kommer det et vinddrag igjen. Må håpe at teltet står.
Ja, det har vært så fint vær, så vi dreit jo bardurene. Ja, ikke sant, vet du. Det er jo ikke den jeg tenker på. Jern JFL. Kidnappe noen småunger og få dem til å så. Jern JFL ligger i Bryne, som en by i Time kommune i Rogaland. Foreningen har 1609 medlemmer. Det like mange langt som en engelsk mil for øvrig. Og det vel den største foreningen i dagens felt. Men Stig han treffer han. Godt inn i det. Treff, treff. Jeg tror han fort kan få 10 poeng her. Han kan feire, han. Ja. Da gratulerer med Stig Iverka med 10 treff og 90 poeng totalt. Da Per Christian Skinne stryken, så da det Ole Henrik Gusland ifra Brunlandes som gjør seg klar. Han siste skytter på 48 poeng. Skal jeg ta en sånn fakta på han? Ta en fakta på han. Svart på hvit står det her, ja. At han var Norgesmester i leirdustri i 2010. Ja. Han må være ekstra flink, han. Han kan det, han. Ja. Vet, hvor han bodde, sa du? Han kommer ifra Brunlandes. Samme som Magne. Der vi, vet du. Han starter med to. Han starter med to. Det kommer jo også Roar Bakkane og Tom Nalum kommer jo helt på slutten her som tredje siste og siste mann i denne finalen, da. Det kommer det en ny dublé på grunn av vinden tok duen og la de omtrent opp på en annen. Ja. Nå får han ny av dommeren. Der kommer den godkjenteren, og han treffer og treffer. Sånne ting må man være forberedt på. Knuste duer og nyer, alt mulig. Det hører til i gamet. Ja. Kommer det nye to treff. Han kan altså få 96 treff, og da kan han gå inn i delt ledelse. Sammen med Geir Lyngberg. Geir Lyngberg har ligget i teten nå lenge. Treff, treff. Geir Lyngberg, ja. Nå kommer sist. Treff, treff. Ja. Og med klappe for Ole Henrik Usland med 10 treff. Han så letta ut. 96 totalt og inn på delt førsteplass med Geir Lyngberg. Her kom det noen gloser, og han var glad. Neste mann er Jørn Harkjær ifra Kroken. Født i 83. Hadde 49 inn i finalen. Han bomma, altså. Han hadde 49 av 49. Og så bomma han på siste skuddet på siste posten. Ja, det var godt med ikke filmet. Da tror jeg det gikk noen gloser nedi der. Det gikk temmelig hett for seg ned i skallen. Han var hett. Og varmt var det, han kom opp og så ut som han hadde kommet rett ut av dammen. Ja, det er varmt ned i lysløpet. Det da var han ikke helt fornøyd. Og så må du ta og snakke med meg akkurat nå. Ja, ikke sant? Ja, det er akkurat nå vi må snakke med deg. Jørn, han ligger an til 94, så han har mistet noen duer innledende. Men han treffer. Fy flate. Han er kontant. Han er kontant. Der kommer han fram på skjermen vår. Han har mistet 5 før den posten. Og det er treff, treff. Jørn er jo en, Jørn er en god skytter. Og som det står... Nei, der gikk det en knus. Jeg vet ikke hva det står på teksten din om med Jørn, men det er vel en fun fact der. Her er det mye... Han tror han har vært best i 10 år, står det. Ja, ja. Nå kan han... Endelig skal han få bevise det. Ja. Han har sjansen i alle fall. Han hadde nok løst på et par duer til, men... hvis han skyter fullt til nå, det gjør han. Jørn Harkjær fikk 94 totalt med 10 i siste serien. Neste mann ut nå er Tommy Andersen ifra Siljan. Han hadde også 49 treff. Jørn legger seg da inn på en delt femteplass, føler vi.
Ja, da ser vi. Nå ser vi Tommy Andersen, og han er jo en ringrev når det kommer til leirusti. Han er jo Norgesmester ifra 2015 og har en bronse ifra 2013. Han skal jo skyte trappfinalen til i morgen i Sandedal. Nå er det vel egentlig resten og ut der, har vel 49 med seg inn, eller? Nå har, ja, de to siste har 50. To siste har 50, ja. Men ellers er det 49 er nå de neste mannene vi får på bordet, og jeg vil tippe det at Norgesmesteren er blant de siste som kommer her nå. Tommy starter i hvert fall med treff, og det kommer dessverre en ny knus. Hva skjedde der da? Det var en knus, ja. De duene som vi skyter på nå, de er jo fylt med et pulver som gjør at det blir litt ekstra god treff. Ja. Og det er for å gjøre mest mulig publikumsvennlige. Vi får jo minne litt på at det da også foregår jegertrapp i Sandedal. Det gjør det. Så hele Norge har jo flyttet ned til Drangedal nå denne uka her, og NJDFF skal ha en sending på den i morgen. Den begynner klokka 9 i morgen tidlig. Den går både på Fjesboka og på NJDFF sine nettsider og YouTube, hvis jeg ikke tar helt feil. Så det skal være mulig for de fleste å se den. Så tune inn på den, begynner sendestart klokka 9 i morgen. Den sendingen er sponset av NJDFF. Denne her er det Kroken JDF som betaler for av egne dugnadspenger. Bare presisere det. Det synes jeg også er riktig å gjøre. Ja. Og vi ser Tommy Andersen skyter. Da gratulerer med Tommy Andersen med 10 treff på siste posten og 94 totalt. Nå kommer selveste Tore Halle... Neste mann ut er Tore Harry Halvorsen fra Froland Jeger og Fisk. Født i 1994. Har au 49 inn i finalen. Ja. Hadde jeg ikke visst bedre, skulle sagt han var jævla trivelig. Nei, vet du hva? Tore Harry er en utrolig likende kar. Ja. Jobber på jakt og friluft. Kompetent, alltid hyggelig, alltid blid, og har masse i skolten. Og jeg er spent på hva han får til her. Det står det, Norgesmester i nordisk jaktskyting i 2017. Ja. Tatt ut til å representere Norge i nordisk mesterskap i nordisk jaktskyting i Danmark om 3 uker. Ja, og der inngår jo jeg leirusti i det programmet. Så han kan skyte han. Han starter i alle fall med 3-3. Han kan få da 93 totalt. Han er nok ikke helt fornøyd med det, men det er klart det er hardt å gå ut så sent i en finale. Altså, det er tøft det, men han begynner jo veldig godt da. Han er for øvrig den eneste deltakeren som representerer Froland JDFF i årets finale. Heia Froland! Heia Froland! Han skyter godt her da. Han skyter godt. Han treffer. Klokkrent. Det er frem med støvmaska. Frem med støvmaska. Dette sklir ned. Dette sklir rett inn. Og ja da. Da var det fullt hus. Det var seri. 10 treff. 93 totalt. Gratis. Neste mann inn på posten er Kenneth Lillegård ifra Tvedestrand JDFF. Kenneth er født i 1972 og hadde jo 49 inn i finalen. Hvis ikke jeg tar helt feil, så var det han jeg satt og... Er det han som reiser rundt med denne bussen sin? Han har en buss, ja. Ja, vet du hva? Det var så trivelig det. Ja. Det var jo hele slekta. Altså, vi hadde en oldefar. Og så var det jo... Ja, de reiste hele familien og gjort det i mange år. Ja, så var det Kenneth og kona og datter og oldemor og barnebarn og ja, to busser og... Det er familiebegivenhet dette her. Gikk det et bom der, eller? Nei, jeg tror han fikk begge to. Jeg. Står veldig rolig og titter. Han kan jo få 96 i denne runda. Og kan da dermed gå inn i delt ledelse hvis han treffer alle. Og han er godt i gang. Kenneth han ble Norgesmester i leirhuset i 2013, og da den gangen så representerte han Kroken Jeger- og Fiskeforening. Så han henger på veggen. Han henger på veggen i klubbhuset. Du får spørre han far på veggen der. Ja. Kenneth er en veldig god skytter.
Og trivelig. Må ikke glemme det. Absolutt. Oi, oi, oi. Han skyter godt her også. Han skyter veldig godt. Det er jo ingen dårlige skyter igjen her. Nei, absolutt. Det er topp, ofte topp hele veien nå, altså. Så lenge du er helt i toppen i et årsselskap, er du alldeles ingen dårlig skytter. Den der var en halvmeter over. Fullt hus. Da gratulerer med Kenneth Lilletegård med 10 poeng på siste platta. 96 totalt inn i delt ledelse med Kenneth Lilletegård, nei, med Ole Henrik Ursland og Geir Lingberg. Neste mann ut er Ole Morten Åker i fra Kroken. Morten er født 1970. Han deltok i sin siste finale i 2016. Da har jeg litt sånn andre facts her. Han, i tillegg til at han har også gullvest, da. Vi ser jo, han gjør seg klar for det. Ja. Grønne klokker, vel å merke. Men sølv jegertrapp i 2003. En haug med lagmesterskap. Bronse fra NM i hva for noe? Hva står det der, da? Fita Sporting. Fita Sporting, ja. Trappfinale på søndag skal han delta på, ja, i Sannidal. Ja, han kan skyte det her. Og er vel en ildsjel, står det her. Ja, han er ildsjel. Han, Morten har hatt mange, mange timer i denne løypa nå før NM og satt den. Jeg unner Morten å prestere her. Han er, står på for sporten i alle sammenhenger. Absolutt. Han får et treff på de to første. Jeg kjenner det at pulsen stiger litt der nå. Jeg har jo, det er jo han som har vært læremesteren min her oppi mellom alle årene fra hva guttunga startet med læreskyting. Han skyter treff. Har de seks første. Kan nå få 96 gå inn i et delt ledelse. Han mistet dessverre to duer på den forrige posten. Og skyter treff. En du ble igjen. Det sklir unna dette her. Det sklir unna. Hvis du skal høre puste litt ekstra, så er det bare for at jeg er litt spent. Ja da, der var fullt det. Da gratulerer med Morten. Oi, oi, oi. 10 treff på siste posten, og 96 totalt, og går dermed inn i en delt ledelse. Endelig en nordmann som tør å vise litt følelser. Herregud, dette er jantelandet her, altså. Dette er bra. Publikum var jo ekstase også. Neste mann ut på posten er Hans Petter Kirkerød fra Armark. Født i 1980. Har jeg 49 inn i finalen. Som vi ser da, så kan Hans Petter Kirkerød, han kan faktisk ende på 98 treff. Hvis han skyter fullt. Det betyr at han har skytet bare en måned nå, det. På denne innledningsrunden, ja. 39 treff. Kan få 49 au i finalen. Da begynner det å smakke ful. Starter med treff. Begynner trolig. Han er jo en B-skytter her, som du ser. Da. Den nest beste klassa. Det tror jeg han dro en bom. Sidommeren viftet en bom, ja. Treff. Ja, treff. Det skjer med tåka kommer sigas ut fra myra. Den han skjøt den langt ned i nyre myra. Veldig, veldig sent på det skuttet. Og den nå? Ja, han... Leker han litt med ilen der nå, eller? Kjenner nok presset nå, altså. Det er ingen spøk å stå der og vete. Han vet på at han har skjøt godt. Og der kommer det til. Det var treff. Nei, det var treff, ja. Og det var treff. Han får da 9. Men den tøtter seg nesten gresset, altså. Og går dermed inn i ledelse i dette Norgesmesterskapet. Neste mann ut er Roar Bakkane fra Brunnanes. Han hadde 49 inn i finalen. Det er altså tre skytter igjen. Roar Bakkane, Jan Gunnar Skahjem og Tom Nalum. Hvor de to sistnevnte går inn her da med 50. Fullt hus, ja. Hvis jeg hadde fått scrollet ned litt, så kunne man sett hvordan Tom og Jan Gunnar har skytet tidligere. Jeg ser ikke det på skjermen jeg har før med nå. Men, det er jo ikke ærlig. Men Roar ligger i hvert fall an til 97. Så det betyr at han har mistet to duer til nå. Og han kan altså gå inn i en delt ledelse her på NM. Roar, han...
representerer da Brunlandes Jeger- og Fiskeforening. Og bønder med treff. Han har vært med i finaler tidligere. Og har blant annet en bronse i lagskyting fra Leilusti tidligere. Det drar han en bom. Det viftes bom fra sidommeren. Det altså en hoveddommer, og så det en sidommer som står og følger med. Han var ikke fornøyd med den. Nei, det skjønner jeg. Treff. Ja, du ser en kast. Han blir fysisk. Han blir litt fysisk. Må prøve å holde huet sånn ikke en irriterer på seg mot det. Det var treff, for om ikke det kom pulver, så var det treff. Stort synlig skal. Nå kan han... Det var seri. Ny treff. 96 totalt på Roar Bakkane og går dermed inn på delt annen plass. Ikke fornøyd med den der. Neste mann ut er Jan Gunnar Skajem fra Stokke JFL. Han er førstemann med 50 treff. Inn og er født i 1969. Ja, da er det Jan Gunnar Skajem som skal skyte. Han representerer Stokke JFL. Han er den andre skytteren fra Stokke som deltar i denne finalen. Stokke ligger også som kjent i Vestfold fylke. Jan Gunnar han har nok kjent på presset, for han ligger an til 92 treff i dag. I denne finalen, og han begynner med treff. Han kommer ny tur. Og det var treff. Han var nok en som kanskje ikke så mange hadde tenkt at det skulle stå som nest sist i en nærmere finale, men han har jo vist at han er en meget god skytter, da. Fordi om det er litt stong ut nå i denne finalen der hvor han på seg en bom, så er han jo godt inn i det. Nå kommer det vindkule. Men han treffer. Det passerer i 9 treff, 91 totalt på Jan Gunnar. Neste mann ut, og siste mann i denne finalrunda, det er Tom Nalum fra Brunlandes. Han hadde au 50 treff inn, født i 1968. Tom han er da siste mann av de fire Brunlandes-skytterne som skal ut. Tom har... en merittliste som er så lang at den går ikke an å begynne å lese på. Det eneste kan si det at han er en av Norges beste stiskytter gjennom tidene, faktisk. Men hvis han nå skyter fullt hus... han skyter fullt hus nå, så får han 8 poeng, og han vinner da kongepokalen. Han kan avgjøre alt dette selv nå. Nå kan han gjøre det. Og dette her er nok et scenario som han har vært imellom mange ganger oppe i huset sitt. Han er veldig flink til å visualisere duer og situasjoner. Og han er inne med det treff på de to første dublene. Ja, nå er det spennende. Jeg kjenner jeg har puls selv. Ja, det blir veldig... Jeg er under Tom. Jeg hadde han som favoritt helt fra starten. Og det var mitt tips i... Det var treff. Nå har han 4 skudd igjen. 4 skudd. Så er han Norgesmester. Det er nok noe han har drømt om lenge. Han treffer igjen. To skudd til. Nå koker det nok. Jeg tror nok Tom han er veldig kald og rolig. Så han klarer dette veldig fint, tror jeg. Nå kommer det. Så gratulerer med Tom Nalum ifra Brunlandes med 10 på finalposten, 98 totalt. Norgesmester Leirusti 2018. Gratulerer så mye, Tom. Her ser du folket bare omkranser. Og nå håper jeg de som kjøpte Drangedalsposten. Selveste Nalumen.
Bare gå foran. Tom, du må nesten bli med Bård her en liten tur. Steike ta. Folk er tydeligvis glade på Tom sin vegne. Denne køen, den slutter jo ikke. Ja, det er fantastisk bra. Han skjøt altså fullt ut, han kunne avgjøre dette selv. Og det gjorde han. Siste posten. Tom! Vær med bort her du da, Tom. Helvete. Dette er bra. Hæ? Jeg har svett nå. Du er det? Nå skal jeg stille det dummeste spørsmålet, men det må stilles. Hva føler du nå? Deilig. Nydelig det. Ja, nå stiller vi oss litt mer ut på. Ingen tvil om. Hvordan har dette her, hva skjedde inn i hodet ditt her nå til siste posten? Nei, forholdsvis rolig, veldig rolig hele tiden. Skyter bra. Fin flyt og ganske midt i, men jeg har fått et par bommer ut i det. Ja. Det var ikke mer enn et par, eller? Nei, da, det var fint. Det flyttet fint hele dagen, siste ukene. Steik, veldig... Denne smakte, jeg skjønte at dette var noe du hadde jakta på. Ja, det har jeg. Det manglet den NM-titlen der. Ja. Jeg har noen forskjellige annet rart, men ikke denne her. Ikke denne? Så... Har du plass på peisen, eller? Jeg har plass, vet du. Skulle du ha plass i hvert fall? Plass i hylla. Ja. Du har sikkert støtte fra alle rundt deg også i dette her, for det er ikke bare, du må jo legge ned litt tid. Ja, tid gjør vi, og familien og kollegaer i klubben. Ja. Veldig bra, hele veien. Kjempebra. Det er godt miljø. Ja. Sitter de hjemme og ser på nå, eller er det Nei, foreldrene mine er her, og kona og barna er nok hjemme og ser. Fantastisk, ja, det er veldig bra. Han vant, altså, det er Norgesmester. Ja. Hva skal til for å bli Norgesmester? Nei, du må jo skyte litt mer enn de andre da. Trene jamt. Ja. Og det er ikke noe sånn fasit oppskrift på det. Det er mange veier dit, tror jeg. Men det må i hvert fall skyte mye. Dedikasjon? Ja, det må til. Ja, det er fantastisk bra. Ja. Det er jo NM neste år også. Ja. Har du begynt å tenke? Nei, ikke på det enda. Det er litt tidlig. Så du vil ikke forplite deg foran... Kommer nok. Vi skal gjøre plass på peisehylla til to. To kongepokaler nå. Ja. Den andre. Ja, det er veldig bra. 30 år siden sist, så nå var på tide. Fantastisk. Du, gratulerer Tom. Veldig, veldig bra skyting. Du er en inspirasjon for mange. Kjør på videre og gå ut og motta heder og ære. Det er mange som vil ha en bit av deg nå. Ja, mange takk. Takk skal du ha. Med det så har vi altså avsluttet et fantastisk NM her fra Kroken i Drangedal. Et fantastisk opplegg, fantastiske frivillige. Nå skal jeg si fantastisk 10 ganger, så bare, sånn er det bare. Så Vidar hører på, så får du bare leve med det. Det er god stemning, det er skyting, det er kuler, det er krutt. Mange av disse skal nå videre til Sannidal, og noen skal skyte der i morgen. Sporten vokser. Vær med og spre gleden. Tusen takk for at du har vært med og se på. Vi skal trekke ut noen vinnere, så vi kontakter dere og får litt adresser. Takk for at du har sett på. Vi ses ute i verdensveven, og ha en riktig, riktig, riktig god sommer. Sendingen presenteres av Drangedal Sparebank, Drangedal kommune, Rønning Maskinsalg, og Telemark fylkeskommune.